Hjertelig velkommen skal dere være til Se og Hørs store, store kjendisgalla 2014. Og skal man tro Se og Hør, noe selvfølgelig alle vi som her I kveld gjør, så det visst ingen andre enn meg som har stått opp fra de døde. Herlig å få invitere til en storslått fest på en mandag. Tusen hjertelig takk. Det veldig, veldig hyggelig å få dele ut den prisen her, da jeg vet av erfaring at bestkleddeprisen en veldig hyggelig pris å få. Det betyr at han klart å tilfredsstille den litt strenge karen her. Det helt riktig, og det ikke alle som kommer gjennom den nåløyet. Vinneren Didrik Solitanger! Yes, jeg har stått på TV-en hele høsten, og kjenner at jeg har skikkelig hjertebank. Men moro, tusen takk! Ja, nå jeg spent. Ja, jeg også. Jeg vet jo om jeg spent for det. Jeg vet ikke hvem det faktisk. Og vinneren Men det jo faktisk enig, ja. Nei, men så bra. Ja, vinneren Katrine Sørland! Det jo sånn at det er helt fantastisk å vinne noe uansett. Men det som ekstra kjett med dette, Jan Thomas, jo at jeg har virkelig jobbet hardt for det dette siste året. Ja! Jeg har stått foran speilet. Og jeg har pyntet meg, og jeg har skiftet, og jeg har spurt mannen min, Andreas, hva synes du om denne? Og så sier han den, og så tar jeg det motsatte. Det pleier alltid å hjelpe. Tusen takk, sier jeg hører. Tusen takk, Thomas. Tusen takk! Vinneren av årets grønne pris Jenny Skavlan. Jeg må bare nevne at hun har på seg sin gamle brudkjole. Ja. Kan vi snakke litt om hva som har blitt gjort med den? Har du farget den? Den er farget og redesignet, så utrolig hyggelig å høre. Jeg blir ekstremt glad av sånne ting, og det kanskje derfor jeg så heldig å få lov til å stå her med denne prisen. Tusen takk. Det jo ekstremt gøy å få pris for noe som man synes så utrolig gøy. Vi har vært så heldige, utrolig heldige vil jeg si. Vi har fått en smellvakker ung dame til å dele ut prisen. Hun så faktisk så mye opp til sin far at hun valgte å følge samme vei som faren rent yrkesmessig. Og det vel ingen overdrivelse å si at hun har utrolig mye å takke pappa for I dag. Ta godt imot Katarina! Til å dele ut prisen for årets TV-navn så skal jeg få hjelp av den alltid glamorøse Saeed Ali. Det så hyggelig å hilse på deg. Du jo datteren til Halvar Flatland. Ja. Jeg har jo vokst opp med Halvar, ikke vokst opp sammen. Da. Jeg kunne for så vidt ha gjort det også, for gjennom hele 90-tallet, altså med den svarte barten og det håret, så trodde jeg han var iraker. Jeg alltid trodde at han var iraker. Her ser du en vanlig iraker, en kjent iraker. Og her ser du... Ikke så mye mindre kjent. Kulturministeren. Det kulturministeren. Her du enda en vanlig iraker der, ja. Debatt om ja eller nei til integrering og innvandring og alt der. Men han også, han vist fra Kurdistan. Han fikk bli da I Norge. Her hele familien samlet. Ja, prisen går til... Ylvis! Tusen hjertelig takk. Det var helt riktig som Halvar sa. Dette den aller, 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 aller gjeveste prisen. Så bare sånn at alle andre som har fått pris her I dag skjønner det. Vi hadde egentlig tenkt å skrive en veldig morsom takketall, men vi vet at de vittighetene våre, når de blir liksom oversatt I Se og Hør, så ikke så vittig lenger når man leser det. Så derfor så sier vi ganske steite ting her, så kanskje det blir vittig på trykk. Tusen hjertelig takk.
Og hedersprisen, det jo ment å være en slags takk for mange uforglemmelige øyeblikk over en minimumstid på 20 år faktisk. Og det nettopp fjorårets vinner som skal dele ut årets pris. Mine damer og herrer, hvem andre enn Wenche Myhre? Han har vært den gærne som har det godt i grønne strømpebukser og eller i skelettkostyme. Men også en klovn uten scene. Men i bunn av alt dette som fundamentet i tilværelsen og for kunsten, så det en beskrivelse som går igjen i livet hans og som nesten har blitt som et refreng. Og som synges av en hel nasjon. Det kan oppsummeres med ett ord. Optimist. Hedersprisen! Hedersprisen 2014 går selvfølgelig til Jahn Teigen! Jeg ydmyk. Dessverre kunne jeg ikke være fysisk til stede sammen med dere i dag. Jeg holder på med nye prosjekter og konsentrerer meg om ord og toner som skal settes sammen. Men jeg sier tusen takk for dette og denne denne æren. Og ønsker dere en god kveld og en god etterfest. Og til slutt så blir det egentlig bare dele ut denne prisen så har vi fått med teaterlegenden og det tredje medlem i juryen vår. Ta godt imot han, selveste Toralf Maurstad. Hun var den vakre, suksessrike ungjenta som fulgte sine musikalske ambisjoner og slo gjennom internasjonalt. Sett fra utsiden levde hun drømmelivet. Selv følte hun bare en endeløs tomhet. Hun ville ikke leve lenger, og det endte med å prøve å ta sitt eget liv. Kun tilfeldigheter berget henne. Og i september i år sto hun frem og fortalte historien sin i en kronikk i Aftenposten, og hun ble tildelt åpenhetsprisen av organisasjonen Mental Helse. Årets forbilde Lene Marlin. Tusen takk for det. Det har vært noen spesielle uker, det må jeg kunne si. Jeg hadde håpet at min historie skulle skape et engasjement, og det blir mye større enn det jeg hadde tenkt. Og det jeg veldig glad for. Så jeg vil bare si tusen, tusen takk for den prisen. Den tar jeg imot med stor takknemlighet og ydmykhet. La oss snakke mer om de tøffe temaene. Alt ikke bare fest og glamour hele tiden. Takk. Juryen mener at dette en ytterst verdig vinner av Wenche Fosses ærespris for 2014, og en vinner helt i Wenches ånd. Det en stor glede å gi prisen til sykehusklovnene. Tusen, tusen takk til juryen. Det virkelig en ære for oss i sykehusklovnene å motta nettopp Wenche Foss sin ærespris. Hennes livsglede og engasjement av samme kaliber som det klovnene tar med seg inn på sykehuset hver dag. Jeg må også få si takk, men jeg føler på en litt sånn skuffelse, for jeg ville gjerne blitt nominert til Norges best kledde mann. Og at jeg ikke engang var nominert blant de tre, synes jeg var litt leit. Altså, den dressen her gått i 20 år, jeg synes den kjempefin. Grønn pris også da. Ja, ja. Grønn pris også.
Dere, jeg skal ikke si mange ord, men hvordan vi tar vare på de svakeste I samfunnet, det sier noe om samfunnet vårt. Og sykehusklovene på en sånn måte et eksempel på det. Så hvordan vi tar vare på de som trenger det mest, både innland og utland, det sier noe om oss selv. Så tusen takk for denne prisen. Juryen føler seg helt trygge på at Wenche selv vil ha jublet og sagt helt perfekt om at prisen I år går til Thomas Gjertsen! Kan jeg bare aller først få lov til å gratulere Lene Marlin, Jahn Teigen og sykehusklovnene. Det var fantastisk å se dere vinne. Gratulerer. Det Jeg ble veldig overrasket over dette her. Det liksom veldig langt fra det jeg holder på med til daglig. Jeg kommer akkurat fra en lang dag med innspilling av Helt Perfekt. Der handler det I dag så handlet det om at jeg I ferd med å få måne. Og da ære og pris ganske fjernt. Samtidig som jeg også begynte jo å legge sammen to og to, for jeg har liksom alltid tenkt på det at hvis du får en ærespris I kulturlivet, så det juryens høflige måte å si at nå det på tide å runde av. Jeg husker veldig godt, jeg var 12 år, jeg satt sammen med faren min der oppe, akkurat av den søylen rett utenfor lysboksen der. Og på scenen så sto Dag Frøland. Og fra den dagen så var det bare en ting jeg drømte om, og det var en dag å få lov til å stå akkurat her selv. Så dette utrolig inspirerende. Tusen takk. Dere har jo litt kontakter, jeg vet Fabian også har det. Jeg tenkte på det, hvis jeg bare lyst til å nevne at hvis det mulig, så hadde jeg satt veldig pris på en sånn tegning på teaterkaféen. Og jeg kan godt bruke litt av prispengene til å få det tegnet og materialer og sånn. Og jeg kan gjøre som Christian Ringnes, jeg kan til og med opprette et sånt lite vedlikeholdsfond, så det skal ikke koste teater eller kommunen en krone, men jeg hadde bare lyst til å nevne det. Så kan dere tenke litt grann på det. Er det aktuelt? Vi snakker om det etterpå. Ja, vi gjør det. Ja. Du skjønner. Du må finne ut hvor du skal henge også, da. Jeg har sett. Det plass, skjønner du. Jeg har sett. Og jeg har tenkt, skjønner du, at jeg kanskje har vært diskvalifisert eller noe sånt. Fordi at jeg liksom har gjort så mye rølpete på TV og vært avbildet uten bukse og sånn. Men så har jeg jo sett at det henger et stort bilde av Kåre Conradi I entréen, så det kan jo ikke være det.